Heia, og velkommen til Krokstads hjemmelagde porno. Neida, klokka er 12, jeg har akkurat våkna, og det er 20. februar i dag. Noe som vil si at dere kan nå begynne å stemme på deres favoritter. Alle sier sånn, dere kan stemme på deres favoritt, men fuck det. Jeg skal ikke si det, jeg har lyst til å si, stem på meg! Selvfølgelig stemmer dere på den dere har lyst til. For akkurat et år siden lagde jeg akkurat den samme videoen. Jeg skal forklare dere på samme måte hvordan dere stemmer som gjorde i fjor. Da går dere på gnullsnutten. Gullsnutten.no. Jeg tror at det er bare en og en halv måned til, liksom. Og så må man logge inn for å stemme. Man kan logge inn via Facebook, man kan logge inn via Instagram, og man kan logge inn via YouTube. Så tre forskjellige steder kan du logge inn, så du kan stemme på meg tre ganger da, med forskjellige brukere. En med Facebook, en med Instagram, og en med YouTube da. Og når dere har logget inn, så vil si at når dere bare trykker på Facebook-knappen, eller bare trykker på YouTube-knappen, eller whatever, så kommer dere inn hit. Her står det jo hva dere trenger å gjøre. Nomineringen gjelder for norske kanaler, bla bla bla. Og her nedover så ser dere årets stjerneskudd. Det er jo ikke akkurat meg, for jeg har jo holdt på med YouTube i 2 år, liksom. Årets video. Det er ikke det jeg vil satse på, da. Jeg vil heller ikke satse på årets musikk, ikke årets gamer, ikke årets smink og skjønnhet. Her er en av de nye kategoriene, fordi jeg visste nemlig om, for jeg var med og diskuterte nomineringen, eller kategoriene. Prisen går til en person eller en person med felles kanal som vil rette søkelyset mot et viktig felt i samfunnet, gjerne med utgangspunkt i sin egen historie eller synspunkter. Sterke historier, tydelige meninger og ekte engasjement i en eller flere videoer over tid, som lærer oss noe nytt eller setter i gang en refleksjon. Den kategorien har jeg veldig lyst til å bli nominert i. Årets meningsbærer og årets morsomme. Det er de to som jeg har lyst til å bli nominert i. Som jeg håper dere har lyst til å nominere meg i. Det var gullsnutten. Og så vidt jeg har forstått det også, på gullsnutten, så skal det være rød løper og skitt. Så, for faen, var det en stygg vinkel. Ok, så skal det være rød løper og skitt, som vil si at vi kan gå der og bare feel the adrenaline moving under my skin, it's an addiction. Så kan dere bare nei, bare til det. Det er jo en lov å drømme, er det ikke det? Men ja, dere, det var, faen, nå babler jeg mye, unnskyld. Men det var gullsnutten. Og så, tidligere på dagen, fordi, sånn som han enig i Nordic sier da, gullsnutten starter klokka 12 med tanke på at da er det meetup og shit. Så fra 12 til 2 så er det meetup ved Tigern, ved Jernbanetorget. Og herregud, jeg husker at det her var en av mine favorittdager i fjor. Og nå skjer det igjen. Jeg skal ikke lage den videoen her så jævlig lang. Men jeg håper hvertfall at dere har lyst til å stemme på meg. Jeg håper dere synes at jeg fortjener årets meningsbærer. Eller årets morsomste. Jeg gleder meg. Jeg gleder meg til å se dere. Vi snakkes. Hei da. Over og ut.